Med Høyre i regjering har helsekøen blitt redusert, og ventetiden for behandling har gått ned. Alle pasienter, og ikke bare de som har råd til det, har nå fått mulighet til selv å kunne velge mellom offentlige og private behandlingssteder gjennom fritt behandlingsvalg. I Oslo er sykehuskøen redusert med mer enn 12 000 personer, og ventetiden for behandling er gått ned med 17 dager. Høyre vil fortsette å øke valgfriheten og redusere ventetidene. Arbeiderpartiet har varslet at de vil fjerne pasientenes valgfrihet gjennom å reversere fritt behandlingsvalg. For Høyre er det viktigst at pasientene får rask og god behandling, uavhengig av om det skjer på et offentlig eller privat sykehus. Høyres mål er at Norge skal ha verdens beste skole. Vi vil at alle elever skal ha noe å strekke seg etter, og vi vet at en god skole, det forebygger fattigdom og sosiale forskjeller. Vi innførte fraværsgrensen i videregående skole, og det har allerede gitt resultater. Fraværet sank med 40%, og det er flere elever som fullfører skoleløpet. Vi mener at det å stille krav, det er å bry seg, og at elevene må være der læreren er. Når vår ambisjon er at elevene skal lære mer på skolen, så må vi ha en skole som tar vare på lærelysten, og som ser hver enkelt elevs behov og muligheter. Da Høyre satt i byrådet i Oslo, så løftet vi Oslo-skolen til å bli landets beste skole. Og det gjorde vi ved å øke elevenes ferdigheter i basiskunnskapene. Lesing, skriving og regning. Nå vil vi ha en sterk satsing på tidlig innsats, fra 1. til 4. klasse, slik at alle elever kan lære å regne, lese og skrive skikkelig. Og vi vil gi rett til ekstra oppfølging for de elevene som sliter med de basisferdighetene. Det gjør vi fordi vi vet at jo tidligere i skoleløpet man får ekstra hjelp, jo mindre behov har man for ekstra hjelp senere. Sånn lager vi en skole som skaper muligheter for alle. I regjering har en av Høyres aller viktigste oppgaver vært å bygge opp igjen Forsvaret etter mange år med nedbygging og underfinansiering. Derfor har vi brukt milliarder av kroner på å drifte, vedlikeholde, reparere og ikke minst investere. Det gjør at vi nå investerer i nye ubåter, nye kampfly, nye maritime patruljefly og setter av store penger til investeringer i Hæren. Vi gjør det fordi forsvar av landet er en av statens aller viktigste oppgaver, og fordi forsvar alltid har vært en kjerneoppgave for Høyre. Høyre mener at den viktigste velferden er å ha en jobb å gå til. Høyres mål er å trygge de arbeidsplassene vi allerede har, samt gjøre det enklere å starte nye. Vi må oppmuntre til entreprenørskap og gründerskap, og gi bedriftene anledning til å vokse. Det har vi gjort ved å gjøre det lettere å investere i oppstartsselskaper, samt gjort det enklere å drive og eie sin egen bedrift. For Høyre er målet at alle som ønsker å arbeide, skal få anledning til å arbeide. Oslo vokser i rekordfart. Høyre vil bevare byens unike særpreg, ha gode bomiljøer, videreutvikle byen og gjøre om gamle industriområder til nye, moderne, fremtidsrettede og miljøvennlige boligområder. Oslo og Høyre vil ha en mer miljøvennlig by, som er energieffektiv og hvor behovet for å kjøre bil blir mindre. En by med flere mennesker og mer liv skaper også nye og flere transportbehov. Vi vil gjøre det mulig for enda flere å reise kollektivt, sykle og gå i hverdagen. Det skal være enkelt å leve miljøvennlig i Oslo. Oslo-regionens særskilte transportutfordringer kan bare løses hvis også staten bidrar til å bygge ut de store kollektivprosjektene. Aldri før har en regjering satset mer på kollektivtrafikk i de store byene enn denne. Med Høyre regjering har staten femdoblet tilskuddene til kollektivprosjekter i Oslo og Akershus. Hvis Høyre vinner valget, skal vi fortsette den historiske satsingen på kollektivtrafikk i Oslo.